Ja, godt folk. Kjære venner, det er veldig hyggelig at det er så mye folk her, men nå er det tid for å sette seg ned. Det er en stor glede for meg på vegne av Høyskolerådet, Forskningsrådet, Universitetet i Bergen og NTNU, og selvfølgelig Arendalsuka, og ønsker velkommen til denne debatten om framtidens universitet. Universitetene har å spille en nøkkelrolle i utviklingen av det siviliserte samfunn. Både dannelse og utdannelse, forskning, formidling, alt dette er jo helt nøkkelkomponenter i et sivilisert samfunn, og universitetens rolle kan ikke undervurderes. Men vi er inne i en sterk endringstid, både teknologisk og på annen måte, og spørsmålet vi stiller i dag, sammen med den brede kompetansen som vi vil se etter hvert i panelet, er universitetene forberedt på de endringene? På den digitale forandringen som både universiteter og samfunn vil gjennomgå, og er vi i stand til å ivareta det som er dannelsesperspektivet, det som er historien, eller kan vi si, universitetenes historiske rolle, nemlig også det å utdanne mennesker til dannelse og til å bli gode samfunnsborgere. Alt dette vil være deler av de store temaene som dette panelet skal diskutere, og det er en stor glede for meg å ønske velkommen til dagens programleder, Nina Kristiansen, redaktør i Bladet Forskning. Vær så god, Nina. Ja, velkommen. Vi skal se inn i framtiden. Vi skal se hvilket Norge vi får, og hva som trengs av utdanning og kompetanse for å drive dette her framtidige Norge. Og hvordan skal vi organisere høyere utdanning, og ikke minst videre utdanning og etterutdanning. Et av de store spørsmålene er om den grunnutdanningen vi i dag gir til studentene, om den er den utdanningen de har bruk for i sitt framtidige arbeidsliv. Og flere av dagens paneldeltagere er jo da nettopp eksempler på folk som jobber med noe helt annet enn det grunnutdanningen deres skulle tilsi. De har tatt nye roller i arbeidslivet, kanskje ikke akkurat det de hadde tenkt på da de valgte studieretning etter videregående. Først opp er Iselin Nybø, som tok JUS som sin grunnutdanning. I dag leder hun en statlig enhet med ansvar for høyere utdanning og forskning og sitter i ledelsen av Norge. Nybø har brukt imponerende få år fra jusutdanningen i 2006 til dagens jobb som politiker og forsknings- og høyere utdanningsminister. Vær så god, kom opp. Kristin Skogen Lund er vel den av paneldeltakerne som har hatt mest støest kurs. Hun tok en Bachelor of Arts i International Studies i 1989, og tok videreutdanning i Business Administration and Management. Og det passer godt å være konsernsjef i Schibsted som hun er i dag, men hun har også da ledet Norges arbeidsgiver i 6 år som administrerende direktør i NHO. Vær så god. Da Jon Arne Røttingen skulle velge studie etter videregående, så valgte han medisin. I dag sitter han som direktør for Forskningsrådet med ansvar for 9,8 milliarder forskningskroner og skal fremme viktig og relevant forskning og innovasjon. Vær så god. Dag Rune Olsen tok en master i biomedisinsk fysikk i 1986. I dag leder han en kunnskapsbedrift med 3700 ansatte og nærmere 17 000 studenter. Så har det jo skjedd litt mellom masteren og rektorjobben på Universitetet i Bergen, men det var med medisinsk biofysikk det begynte. Vær så god. Dag Rune har en dobbeltrolle. Han er også styreleder i Universitets- og høyskolerådet, som er en av arrangørene for møtet. Gunnar Bovin valgte også som ung mann legeyrke og var ferdig med grunnutdanningen i 1985. I dag er han rektor for Norges største universitet, NTNU, med 77.400 ansatte og 42.000 studenter. Kristin Klemme tok siviløkonomutdanning i Bergen, og den har hun brukt både godt og relevant som et langt liv i politikken. Jeg synes høydepunktet var utdannings- og forskningsminister, der hun satte store avtrykk gjennom kvalitetsreformen blant annet. I dag så er hun daglig leder av tankesmia Civita. Trygve Svensson har også brukt grunnutdanningen sin godt. Han tok grunnutdanning i litteratur. I dag så sitter han som leder i Agenda.
Jeg må si jeg har vært innom statssekretærjobb i Næring- og handelsdepartementet og litt sånn politikk mellom der. Så har vi den siste, og hun er ikke ferdig med grunnutdanningen ennå. Hun begynte på sykepleierutdanning og hoppet over til statsvitenskap og er nå leder i for Norsk studentorganisasjon, Marte Øyen. Så da er alle på plass. Vi skal snakke om fremtiden. Og jeg har bedt de som er med i panelet om å gi en kort visjon på ett minutt om hvordan ser universitets- og høyskoleutdanningen ut om 10 år, eller hvordan ser norsk arbeidsliv ut om 10 år, eller begge deler. Og legg merke til den litt sånn defensive fremtidsperspektivet. Vi tør ikke å tenke lenger enn 10 år. Jeg oppfordrer gjerne til mer, men det er liksom 10 år som er utfordringen. Da kan vi begynne med Iselin Nybø. Ja, takk for det. 10 år er ikke så lange tid, men ting tar litt tid. Og det jeg skal si nå, det er kanskje like mye et ønske om hvordan jeg vil at det skal se ut om 10 år. For det første, så er jeg helt sikker på at digitaliseringen den fortsetter med samme kraften som vi ser i dag. Det betyr at vi må ha gjort ganske store endringer på universitetene våre fra nå og om 10 år. Og det betyr at alle utdanningene vi gir må bære mye større preg av digitalisering. Ikke bare de utdanningene du kan ta på NTNU innenfor IKT eller ingeniørutdanninger, men sykepleierutdanningene, lærerutdanningene våre, de må i mye større grad enn i dag ta inn over seg bruken av teknologi, og hvordan vi bruker det til å gjøre hverdagen bedre og enklere, og samfunnet og velferdssamfunnet vårt bedre. Den andre tingen jeg har lyst til å ta opp, det er internasjonalisering. Jeg har et stort ønske om at om 10 år så er det helt vanlig å reise på utveksling hvis du er student. Jeg håper at samfunnet vårt har gått i en retning der vi samarbeider mer, ikke bare på forskningssiden, men også på utdanningssiden. Der unge folk reiser fra land til land, der de blir kjent med andre kulturer, der de lærer seg andre språk, der de får nye impulser, og der vi jobber sammen for å løse de store utfordringene som Europa og verden står overfor. Det er i alle fall et håp om hvordan universitetene våre skal se ut om 10 år. Det var bra. Du holdt deg godt innenfor minuttet. Og to tydelige temaer, digitalisering og internasjonalisering. Marte Øyen. Takk. Jo, først og fremst så må man tørre å satse på høyere utdanning. Og da må det være vilje fra både politisk hold, men også fra UH-sektoren om hva slags klar bestilling man ser for seg. Det vi i NSO mener er at man må tørre å satse på mer praksis, mer arbeidsrelevans, koble næringslivet, arbeidslivet tettere på studentene, tettere på forskningen. Man må satse på mye mer tverrfaglighet. Vi må kanskje begynne å tenke at IT og teknologi må inn i humaniora og samfunnsfag, og på den måten tørre å tenke litt mer bredde fremfor spisskompetanse. Veldig bra. Dag Rune Olsen. Høyere utdanning er viktig for samfunnet i Norge, og det kommer til å bli enda viktigere i årene som kommer, ikke minst om 10, 15, 20 år. Helt åpenbart så vil kunnskap være mer etterspurt, ikke minst fordi at arbeidslivet, næringslivet og samfunnslivet for øvrig vil etterspørre dette, fordi at vi skal arbeide med en kanskje mindre råvarebasert næringsliv, industri, og mer kompetanseintensivt arbeidsliv, og digitalt. Da må vi altså sørge for at våre studenter kan har denne type kompetanse. Jeg er helt sikker på at vi, sånn som vi nå på Universitetet i Bergen jobber med, forsøker å få digitale ferdigheter inn i alle studieprogrammene våre. Utdanningene våre kommer til å bli digitale. Måten vi underviser på kommer til å bli vesentlig mer digital, men altså, digitale ferdigheter kommer til å bli noe av den generiske kunnskapen våre studenter kommer til å sitte igjen med. Og det kan ikke gå 10 år til engang. Jeg er helt sikker på at systemforståelse, helhetskunnskap, blir kjempeviktig, og da handler det om mer enn å bare jobbe tverrfaglig. Vi må ha kunnskap og kompetanse fra ulike områder, men forstå hvordan ting skal syes sammen, ikke minst for å bidra til for eksempel et mer bærekraftig samfunn. Og så er det helt åpenbart at samarbeidet med arbeidsliv, men samfunnsliv for øvrig, kommer til å bli nøkkelen til å realisere livslang læring, etter- og videreutdanning, kunnskap gjennom hele livet. Dette er ikke noe som sektoren alene kan løfte. Sammen med andre aktører i samfunnet, så er det
helt avgjørende at vi greier å utdanne de kandidatene som vi trenger for årene fremover. Mm, takk. Bovim? Jeg jo enig i alt det disse kloke menneskene har sagt, så jeg skal ikke gjenta det. Bra. Jeg merker jo at 10 år går fortere og fortere. Ja. Og det som skal skje, vi må håpe vi lever i fred, at vi har et demokrati. Det, vi vet ikke mer om fremtidens universitet enn vi vet om fremtidens samfunn, og må håpe det beste. Men jeg tror, hos oss så diskuterer vi ofte at det viktigste vi kan lære fremtidens kandidater, det at de skal kunne det, de skal lære det faget de studerer. Det er viktig. Men de skal også forlate universitetet mer nysgjerrig enn da de begynte. Og de skal ha en god verdibase eller dannelse, eller de skal være reflekterte individer i samfunnet. Jeg tror hvis vi klarer å holde på det med modifikasjon, at faget vil innebære mer tverrfaglighet fremover, mer breddeforståelse, så tror jeg vi er med å utvikle gode samfunnsborgere i håp om at det kan bidra til fred, åpenhet og demokrati. Så tror jeg at vi, hvis vi styrer etter kjølvannstripen vår, så er det ikke i dette perspektivet så uendelig lenge siden vi hadde 7-årig folkeskole som utdanningsnivå alle tok. Det har øket i den senere tid. Jeg tror ikke den økningen kommer til å stoppe, men jeg tror den skal skje gjennom hele livet. Mm. Takk. Jon Arne Røttingen. Jeg vel den, en av de siste studentgenerasjonene, 30 år tilbake i tid, som ikke hadde en e-postadresse når jeg startet på universitetet, men fikk det i løpet av et par år. Så det betyr at jeg vel en verden som da har hatt 3 tiår på å gå derfra til der vi i dag. Men jeg tror de neste 10 årene vil være betydelig raskere når det gjelder å utnytte digitalisering. Og da spørsmålet hva vi utnytter det til. Og da vil jeg legge på vekt på 2 ting. Det ene åpenhet. EU-kommissionær Carlos Moeda, som går av nå i løpet av høsten, han opptatt av open science, open innovation, open to the world. Og jeg tror våre universiteter må være veldig tro mot de 3 åpenhetsmålsetningene. Men i sommer hadde jeg også en sommerjobb, en liten dag på Oxford University, ledet en workshop. Da kom jeg i samtale med fellows fra et av collegene der. De utdannet statsledere. Og i sommer har de satt seg ned og tenkt gjennom hva er det vi gir av bagasje. For det er ikke bare kunnskap, det er også verdier som punktet skal bygge at vi har gode samfunn fremover. Og kanskje universitetene skal legge enda større vekt på det fremover også. Mm. Skogen Lund, du representerer jo arbeidslivet. Ja. Hva tenker du vi trenger fremover? Jeg støtter det som har vært sagt om teknologi som kommer til å trenge gjennom i absolutt alt vi holder på med. Alt blir teknologidrevet, også internasjonalisering og samarbeid og praksis. Men for å si noe nytt, så kan jeg kanskje hive meg litt på det Gunnar Bovim var innom. En ting vi skal ta vare på i denne utviklingen, det er det vi er veldig gode på i Norge. Det er nemlig å fostre kritisk tenking. Vi får unge, flinke folk som de er veldig gode til å stille spørsmål ved ting. Stille de rette spørsmålene, og det å tørre å tenke kritisk, det mener jeg er avgjørende viktig å ta vare på. Og hvis jeg får nevne en ting til, så vil jeg si at jeg tror at høyskole- og universitetssektoren må evne å tilpasse og skreddersy mer av tilbudene. Vi ser for eksempel i hele etter- og videreutdanningsspacet, så går vi fort til utlandet, fordi fleksibiliteten er ikke helt der i det norske systemet, til å skreddersy programmer som er målrettet mot for eksempel en bedrift. Det tror jeg vi må bli bedre på. Kristin Clemet, du har sett norsk høyere utdanning fra alle kanter. Hva tenker du det ser ut om 10 år? Jeg håper vi da har veldig sterke institusjoner innenfor høyere utdanning som kan bidra til å bevare Norge som det landet vi er, nemlig et av verdens frieste, likeste, rikeste og mest tillitsfulle samfunn i verden. Og da må universiteter og høyskoler holde fast ved kjerneoppgaven, nemlig evne til kritisk tenkning, selvstendig tenkning, evne til etisk refleksjon, evne til å ta i bruk eksisterende kunnskap, skape ny kunnskap. Det er grunnoppgaven. Men for å greie det så må de omstille seg ganske mye. Og jeg tror vi kommer til å se og bør se flere elitesatsninger, en sterkere tilknytning og oppmerksomhet om arbeidslivet, enten det er relevans eller livslang læring,
at den faglige profilen må preges av behovene i arbeidsmarkedet og de store samfunnsutfordringene, for eksempel knyttet til klima, og at vi må se andre arbeidsformer, mer tverrfaglighet, flerfaglighet, andre mer fleksible utdanningsløp. Og jeg tror også man må satse ganske mye på trivsel for studentene, for studentene kommer til å jobbe veldig mye sammen i team på ulike måter, så det å satse på campus blir også viktig. Og så håper jeg på en ting til slutt, enda mer litt vekt på ledelse. Mm. Ja, da det en igjen i panelet. Svensen, vil du si noe om hva dine visjoner for fremtiden? Jeg tror altså debatten skal selvfølgelig handle om hva vi skal med høyere utdanning, de instrumentelle grunnene, altså alle de grunnene, hvorfor samfunnet trenger det og så videre. Men det jeg kjenner at hjertet mitt er aller mest fylt av når jeg tenker på det i et 10-årsperspektiv, det er jo det at det å få gå på et universitet, det å få bruke noen formative år av livene sine på å stille spørsmål med alt, med kunnskapen du mottar, med deg selv, med hvordan du jobber sammen med andre, det er altså noe av det mest fantastiske et menneske kan få lov å oppleve. Nå jeg litt sånn, dette har jeg sagt til studentene mine på Universitetet i Bergen også. Og drømmen min er selvfølgelig at om 10 år, om 50 år, om 100 år, så er det fremdeles sånn at denne helt unike kraften det er å ha den tiden, det rommet til å lære, det bevarer vi. For det er det ene, det er det grunnleggende, den magien som finnes med høyere utdanning. Og så er det det andre, og det er at universitetene er selvfølgelig som samfunnet ellers. De speiler samfunnet, de analyserer samfunnet. Vi lever i en tid der den økonomiske ulikheten øker. Vi lever i en tid, og det dreier seg om politikk, men det dreier seg også om teknologi. Etterkrigstidens utdanningsrevolusjon er jo en av de mest fantastiske kapitlene i Norges historie. En av de virkelig likhetsløftene vi har hatt i dette landet. Nå trenger vi sannsynligvis en ny utdanningsrevolusjon. En som kan møte den teknologien som kommer til å treffe oss, men må komme på en annen måte. Det må komme gjennom etter- og videreutdanning. Universitetene må både bevare det som Humboldt ønsket av dem, og så må de gjøre noe som de aldri har gjort før, nemlig klare å løfte alle de folkene som kommer til å trenge nye jobber på grunn av automatisering og digitalisering inn i arbeidslivet. Men da har vi fått opp en forferdelig lang smørbeliste. Altså, dette her er jo ingen vilje til klare bestillinger som Marte Øyen var inne på. Her skal vi ha, vi skal ha digitalisering, vi skal ha internasjonalisering, vi skal ha HUMSAM, vi skal ha digitale ferdigheter, tverrfaglighet, bærekraft, vi skal ruste oss sånn at vi kan bli gode borgere i samfunnene i et samfunn preget av fred og demokrati. Vi skal ha kritisk tenkning. Vi skal bare gå på universitetet og lære. Vi skal fostre kritisk tenkning. Hvem er det som skal prioritere? Er det kunnskaps- eller høyre, minister for høyere utdanning? Det er noe heldigvis sånn at i et samfunn som vårt så både kan vi og skal ha høye forventninger til universitetene og høyskolene våre. Og jeg forventer intet mindre enn at dere klarer å gjøre alle de tingene. For det kan ikke være sånn at vi skal prioritere enten grunnutdanninger eller videre- og etterutdanninger, enten refleksjon og kritisk tenkning eller arbeidsrettet studier. Vi må gjøre alt det. Og det er ikke lett, men det er ingenting i livet som er lett, som er viktig. Mm. Men klarer dere dette her? Klarer dere å oppfylle dette her lange smørbrødlista med ønsker, krav og behov? Bovim først. Ja, det kommer vi til å klare. Ja, det kommer vi til å klare. Vi klarer det samme med samfunnet ellers. For hvis du ser universitetenes utvikling fra å være små institusjoner med marginal innvirkning på, direkte på samfunnet rett rundt dem, så er vi jo blitt ut fra det at mange flere går der, ut fra at forskningen er mer transparent og gjennomsiktig og relevant, og har høyere kvalitet, så er vi mer aktuelle, og vi er tettere på det samfunnet, fordi at vi har blitt masse institusjoner. Det skal ikke gå, vi skal hegne om originalitet og kvalitet, vi skal hegne om kritisk evne. Men jeg tror at vi kommer til å utvikle oss sammen med samfunnet. Og vi kommer av og til til å være i forkant, og av og til til å være i etterkant, som vi har vært så langt. Og vi kommer til men vi kommer til å få det til. Og så er spørsmålet, hvilke store valg gjør vi? Og jeg tror at et av de valgene vi akkurat nå
bør klare å finne en løsning på, det hvordan vi skal få til en hensiktsmessig ordning der flere går inn i en livslang læring, som flere og flere sier de vil, men som færre og færre gjør. Det akkurat nå det hjørnet vi må runde i fellesskap. Vi kommer til å få det til, politikk og institusjoner, men vi har ikke løst det. Mm. Olsen Kvart. Jeg jo ganske sikker på at mange av de punktene på den smørbrødlista di, de må jo, de skal vi levere på, men det jo ikke sånn at de står i kontradiksjon til hverandre. La meg ta et litt eksempel. En av de, hva skal vi si, mest interessante teknologiutviklingen som vi ser i våre dager, jo for eksempel kunstig intelligens. Mm. Ja, det er jo teknologi, det er åpenbart det. Men altså, hvordan skal vi forholde oss til kunstig intelligens i samfunnet vårt hvis vi ikke har med oss for eksempel en del av de etiske refleksjonene? Det er teknologi, det er juridiske implikasjoner av dette. Det er altså samfunnstransformative, i hvert fall potensielt, teknologi. Så er det klart at ja, vi skal ha kritisk tenkning, vi skal ha teknologi, vi skal ha tverrfaglig forståelse av en kompleks teknologi og hvordan den påvirker samfunnet. Så jeg tror at mange av de punktene som du har på din smørbrødliste der, Nina, ja, de konvergerer veldig, veldig bra. Så jeg ikke så bekymret for at vi ikke skal greie, og jeg helt enig med Gunnar Bovim her, vi må naturligvis levere på dette, og så jeg veldig enig med Trygve Svensson som sier at vi må gjøre en del av det vi alltid har gjort, og så må vi gjøre en del nye ting, kanskje mer grep i forhold til hvordan vi arbeider. Vi skal ikke kaste ut det som helt sentralt av kjerneverdiene for et universitet og en høyskole, på ingen måte. Det jo selve fundamentet vårt, men vi må sette det i den konteksten, i den tiden som vi faktisk i, og der noen forventninger til oss. Håndtere ny teknologi, bidra til samfunnsutvikling på en helt annen måte enn tidligere, og ikke minst forholde oss til at utdanning ikke noe vi leverer innenfor en rigid tidsramme, fastsatt for evige tider, men kunnskap, påfyll, noe som dynamisk utvikler mennesket og dermed samfunnet, og det klart vi skal levere på det. Vi har rett og slett ikke noe valg. Men Skogen Lund, du omfavnet denne litt sånn kritiske tenkningen av den sånn generelle brede utdanningen, men samtidig så sa du det at det norske systemet ikke fleksibelt nok i dag. Nei, for at for eksempel, vi har behov for å etter- og videreutdanne folk hos oss, men vi kan ikke sende dem av gårde på et 3-års studium, ikke sant? Altså, dette handler om å kunne gjøre det i kortere, konsentrerte perioder, for eksempel. Og da er det norske systemet for rigid, fordi hele den økonomiske modellen jo bygget sånn at dere får jo betalt når dere leverer en grad, ikke sant? Vi ikke ute etter at folk skal få en ny grad. Og vi må også kunne være tidsfleksible og ha mer skreddersydde tilbud, og det jo vi villige til å betale for. Faktisk betaler vi ganske mye for det når vi går til utlandet for å kjøpe det hos utlandske institusjoner. Og vi skulle gjerne gjort det i Norge og samarbeidet med dere om det, men der rett og slett strukturen til hinder for at vi får til det på en smidig nok måte. Det i hvert fall min oppfattelse av det. Mm. Så de får det ikke helt til allikevel. Men da var det klemmet først. Bare spørsmål om man får til alt på en gang. Og jeg tror det kanskje kunne være nyttig da å tenke over at nå diskuterer vi jo ikke bare universiteten, vi diskuterer hele sektoren. Og jeg tror ikke det noen skade om man har en litt differensiert sektor, hvor man flere institusjoner dyrker frem en egenart. For det klart at selv om vi skal satse mer på tverrfaglighet, for å ta ett eksempel, så det mange måter å satse på tverrfaglighet på. Det mange tverrfaglighetsbegreper. Man kan gjøre det organisatorisk eller på andre måter, og det kan jo variere mellom institusjonene. Så institusjonene står overfor veldig mange valg. Hvordan skal de bidra til livslang læring? Hvordan skal de gi sitt bidrag til etter- og videreutdanning? Alle kan gjøre det, men de kan gjøre det på forskjellige måter. Så jeg tror ikke noe på at alle institusjoner rør absolutt alt. Det tror jeg blir vanskelig, men man kan dyrke frem sin egenart. Det tror jeg bare blir spennende. Og det blir kanskje enda mer nødvendig i lys av at vi må jo regne med at her kan det komme inn store kommersielle aktører. Ikke sant? Nå kan man bør ikke være fysisk til stede lenger for å ta utdanning. Så det kan komme mange tilbud utenifra, og institusjoner møter da konkurranse. Og da må man selv profilere seg og ha en egenart ut fra den institusjonen man grunnleggende sett er. Nybø? Ja, det er jo sånn i dag at når opptaket vårt ferdig, så det over 20 000 kvalifiserte søkere som står uten plass.
Sånn at vi har allerede i dag mange studenter som ønsker plass på de tradisjonelle studiene våre. Det gjør jo også bildet litt annerledes for universitetene, for de har ikke noe incitament til å oppsøke nye grupper, for de har jo massevis av søkere allerede som ikke får plass. Så det en utfordring. En annen utfordring som vi ikke har funnet et godt svar på, og som vi må løse i fellesskap, det hvordan vi skal kombinere et tilbud om videre- og etterutdanning med gratisprinsippet. Og det er ikke noe vi kan ta lett på, for det blir en vanskelig oppgave. For det første, hvis vi skal gi studiepoenggiverne, hvis det skal være studiepoenggiverne, noe som selvfølgelig arbeidstakerne ønsker når de skal ta seg, når de skal ta en videre- og etterutdanning, så kan vi ikke ha det sånn at du kan ta ett kurs, og så har du kjøpt en grad som en 19-åring må ha 6 i snitt for å komme inn på NTNU. Så vi har en del problemstillinger som vi rett og slett ikke har et svar på i dag. Men mange opplever jo også at universitetene og høyskolene våre er litt umoderne når det kommer til bruk av teknologi. Sant? Fordi at mye skjer på campus, mens de som sitter ute i det ganske land sitter der med digitale hjelpemidler som sier «Men jeg kan følge med på den forelesningen, jeg kan ta den graden, jeg trenger jo ikke være der». Men vi er ikke flinke nok til å utnytte det, og jeg tror det også handler mye om de 20 000 som står uten plass. Men hvis du sitter da på bygda og ser forelesninger digitalt, så får du ikke den følelsen som Trygve Svendsen beskriver om å være på universitetet og i læringsmiljøet. Ja, men vi må ha et system som kan differensiere tilbudet. For det er klart at når du er 19 år og er kjempeklar for å flytte hjemme, gleder deg til å få nye venner, brenner det etter den faglige utfordringen som du får på universitetet, så er det gjerne rett for deg å ta kofferten din og flytte til Oslo, eller Bergen, eller Stavanger, eller hvor det måtte være. Mens hvis du er 27 og har en jobb, og har to unger, så er det ikke så lett. Men vi trenger at den 27-åringen også får en sykepleierutdanning, for eksempel, eller en lærerutdanning, eller blir økonom, eller hva det måtte være. Så vi må lage et system som er mer differensiert, for det er studentene våre er mer differensierte. Ja, og den utfordringen skal dere få svare på senere. Før vi går videre, vi skal ha et oppspill fra Eva Grinde i Dagens Næringsliv, men før det så lurer jeg på en ting. Og det er at, står vi virkelig ved et skille i dag når det gjelder teknologi og utdanning? Du var inne på det, Røttingen, hvor du sier at du hadde ikke e-postadresse når du startet å studere. Alle her, kanskje med unntak av Marte Øyen, har jo vært igjennom en enorm digitalisering. Så er det ikke sånn at vi alltid tror at vi står ved et skille? Jeg tenker dere tenkerne kan svare på det. Nei, altså jeg vet jo ikke noe. Det ingen kan svare ordentlig på det. Jeg hørte at det var en amerikansk undersøkelse, jeg tror til og med blant eksperter, hvor det var 50-50 på svarene om dette var mer grunnleggende teknologisk skifte eller ikke. Sånn at det endelige fasiten tror jeg ikke du kan få blant noen her, men at det går ganske hurtig, at det er ganske store endringer, jeg er helt på det rene, og at dette ikke er helt internalisert på institusjonene, både når det gjelder digitalisering for å effektivisere institusjonene, bruke det i undervisning og forskning og formidling, eller det som fag, det tror jeg gjenstår mye, men om det er hvor grunnleggende det skiftet er, det kan i hvert fall ikke jeg svare. Jeg var siviløkonom, som du nevnte, så jeg kan ikke svare på det. Nei, det er det. Men du tenker. Ja, Svendsen. Altså, vi begynte debatten med å spørre hvor er universiteten om 10 år. Mm. Tenk på hvor offentligheten vår var for 10 år siden, og hvor den er nå. Altså, tenk på den totale transformasjonen av den offentlige samtalen som Arendalsuka er en del av, men som påvirker politikk, samfunn. Facebook er blitt det største landet i verden. Offentligheten er blitt fragmentert, polarisert, valget i USA. Alle disse tingene handler om hvordan vi oppfatter sannhet i et samfunn. Og her er selvfølgelig universitetene, de har vært den viktigste bæreren av sannhetsbegrepet i hele europeisk historie. Og nå står vi altså i en type brytningstid, som vi ikke, en revolusjon som du må tilbake til Gutenberg egentlig, for å møte. Det er på en måte det er en av de aller, aller største oppgavene, for at vi vet at på universitetene, det er det stedet der fakta må stemme, der, på en måte, der vi kan bryte og kjempe om fakta, faktisk, men på en måte som er redelig og bra. Det vil være en av de aller største. Og derfor er det så viktig, hva er det som premieres? Altså, jeg har selv suttet og skrevet fagfellevurderte artikler og slet over det. Det er bra, det er en nyttig ting, enhver forsker skal gjøre det.
Men vi må også premiere akademikere på andre, mye mer systematisk på andre måter, for vi vet, vi mennesker, vi reagerer på insentiver. Hvis du får beskjed som ung forsker, skriv fem, ta disse fønene dine, skriv tre vitenskapelige artikler, da blir karrieren din bra. Jo. Så det er litt sånn oppspilt i videre debatt her. Hva er det du premierer? Ja. Premierer du folk som er de beste på etter- og videreutdanning? Ja, og det kan vi diskutere, men du mener altså da at vi står foran en større digital revolusjon som vi ikke har sett siden Gutenberg. Jeg bare en liten replikk, for dette jeg veldig enig i. Altså noe som virkelig satt under press i dag, hvor det press på de liberale demokratiene, voksende populisme, nasjonalisme og alt dette, det press på sannhet. Ja. Det har du helt rett i. Det forsvinner ikke. Men jeg trodde kanskje det vi snakket om, står vi overfor et skifte i den forstand at alle blir arbeidsledige, eller ikke? Mm. Og det spørsmålet tror jeg ikke kan besvares med endelig virkning i dette panelet. Mm. Rettingen? Nei, vi har jo sett, og vi ser store skifter på universitetene. Vi må jo ikke punktet snakke om at det har de ikke gjort. Og det store initiativer på online courses, både Norge og internasjonalt. Det mange innsatser for å såkalt flipped classroom-undervisning, hvor man lar studentene punktet ta den gamle undervisningen hjemme, og så kommer de til en møteplass. Samtidig, og det, jeg leste nå nylig en studie av nettopp flipped classrooms, hvor man hadde kontrollert og sammenlignet. Og den ikke nødvendigvis så mye bedre. Og kanskje var det på noen områder den studentene skårer dårligere enn den mer klassiske modellen. Så det handler også om å på en måte være ambisiøse på endringenes vegne, men også være tydelig på at det mye verdi i det vi har, og så rett og slett evaluere og dokumentere at universitetene jobber godt kunnskapsbasert. Og det, bare som en utfordring til universitetene, så er det jo på mange måter forsknings- og høyere utdanningspolitikken er kanskje den delen av politikkområdet som minst forskningsbasert. Vi har jo veldig stor sans i forskningsmiljøene for å tenke hvor viktig det at alle de andre sektorene må høre på oss og forskningen. Men i mange sammenhenger så har vi ikke helt tatt det innover oss selv. Mm. Er dere enige dere at vi står ved et digitalt skille som annerledes enn det vi enorme endringene har vært gjennom, Bovim? Altså, vi hadde Big Challenge i Trondheim i sommer, en stor vitenskapsfestival, og der var jo dette et gjennomgående tema. Og en av foredragsholderne understreket to hovedpunkt. Privacy is dead. Mm. Og det andre, det kommer til å bli vanskeligere og vanskeligere å skille faktum fra fusk. Mm. Altså, det kommer til å, og det en demokratisk utfordring for oss. Mm. Og det var derfor jeg mener at vi må håpe vi lever i et demokrati som klarer å ha åpenhet og tillit, fordi teknologien kommer til å utfordre det. Derfor tror jeg spørsmålet ikke om det et skille mellom teknologi og utdanning. Spørsmålet hvordan skal vi klare å omfavne denne kompleksiteten som vi så langt ikke har kjent. Mm. Olsen? Altså, jeg litt usikker på om ordet skille relevant her. Fordi det høres ut som da vi har levt en tid, og så skjer det noe abrupt nå, der og da, og så skjer det ikke noe etter det igjen. Så vi ferdig liksom med det. Det har jeg ikke noe tro på. Jeg tror at naturligvis er det slik at den teknologien som vi har i dag, den åpner muligheter. Tenk da på digitaliseringsmulighetene som vi har, også i vår sektor. Vi ser hvordan det utfordrer for eksempel det å spre falske nyheter rundt omkring. Noen vil jo hevde at Facebook og så videre kan virke demokratiserende, men det kan også virke som en effektiv motor for å spre falske nyheter. Mm. Er vi så sikre på at det ikke kommer noe nytt etter det da? Altså jeg tror det mer relevant å diskutere hvordan skal vi rigge oss for en kontinuerlig utfordring, endring, som også innebærer nye teknologier utover det vi ser per i dag. Så jeg tenker vi kan ikke sette oss ned rolig og så forsøke å analysere hva det som dette da eventuelle skiller representerer og hvordan vi skal agere i forhold til det. Og så vi ferdige med det. Jeg tror vi må være ruste oss for en kontinuerlig endring. Noe representerer jo definitivt muligheter, men andre sider av det vil handle om at ting settes under press. Og da mener jeg det helt avgjørende at vi bruker de mulighetene vi har, men vi må også stå ved de kjerneverdiene som universiteter, høyskoler, utdanning representerer. Men i sånne dilemmaer så er jeg ekstremt opptatt av at vi har helhetsforståelse, systemkunnskap om hvordan teknologier påvirker oss selv som individer, enkeltmennesker og samfunnet som system. Og de som kjenner meg vil vite at jeg en varm tilhenger av liberal arts,
kunne bruke mye tid på å diskutere om vi skal ta tilbake noe av liberal arts-tenkningen I en del av utdanningen vår. Hvis jeg kan bruke et halvt sekund... Nei, fordi at det kan du få lov til etterpå. Fordi jeg brenner for det samme. Altså, jeg jo også veldig spent på hva det skal skje med humaniora I den nye digitale fremtiden. Men før det, ja, vel. Nemlig, så skal vi ha Eva Grinde. Nå har vi fått opp et bredt bilde. Nå skal Eva Grinde fra Dagens Næringsliv, kommentator, spisse det litt for oss. Så sier vi takk til Trygve Svendsen og Kristin Clemet så langt, så kommer de tilbake sterkt for slutten. Ja. Jeg ikke helt sikker på hva et oppspill for noe, men I god akademisk ånd så har jeg tenkt å avgrense oppgaven. Og snakke om dette med utgangspunkt I det nye elitestudiet som fikk en del oppmerksomhet nå I forbindelse med opptaket til årets studie. For Universitetet I Oslo har jo da, som de fleste har fått med seg, opprettet det tverrfaglige honors-programmer innenfor breddefagene humaniora og realfag. Universitetet I Bergen I gang med tilsvarende, og det blitt tatt ille opp av enkelte. Og det jo ikke bra. Studentene skal følges tett opp faglig, de får tilgang på mentorteam, og studiet krevende. Det kan til og med hende at de kommer til å bli ferdig på normert tid. Programmet ble lynraskt døpt til et elitestudium. Man skal ikke lage noe av høy kvalitet som forbeholdt de få her I Norge. Nei, takk meg til middelmådighet smørt jevnt utover. Det også som om elitestudier noe nytt, men det det jo ikke. Vi har mange fra før. Medisin, juss, psykologi, arkitektur. Det jo blant studier med minimalt nåløye for å komme inn, og også krever en del ressurser per student. Så til kritikerne så det bare å si nei. Problemet med de nye såkalte elitestudiene ikke at det opprettes overhovedet ikke. Det på høy tid. Problemet kanskje heller at de mer ordinære studietilbudene de tydeligvis står I sånn utpreget kontrast til, kommer frem. For var ikke egentlig ideen med kvalitetsreformen at studenter nettopp skulle få tettere oppfølging og større krav til seg på innsats gjennom året? Jeg har selv tatt en bachelorgrad og en mastergrad I England. Der husker jeg at medstudentene mine lette etter grå hår på hodet mitt. Jeg var 21 år. De var stort sett 18, og de var stort sett ferdige da de var 21. I det engelske systemet så fikk man utdelt en personlig tutor som hadde som ansvar for å følge deg opp, både faglig og personlig. Kalt inn til møte hvis du uteble et par uker fra samlinger. Og dette var ikke noe eliteinstitusjon forbeholdt til få. Det var et vanlig college på østkanten av London som jeg tok min bachelorgrad på. Som alle vet, ikke minst I denne forsamlingen her, så skal man være forsiktig med å generalisere fra egne opplevelser, anekdotiske bevis og så videre. Men det var jo langt på vei et nytt gradssystem inspirert nettopp av det angloamerikanske systemet som lå til grunn for kvalitetsreformen I 2003. Og målet var å øke gjennomstrømmingen av studenter og gjøre studieløpet mer effektivt. Blant annet skulle studentene følges tettere opp, og det skulle bli høyere krav til jevnligere ut til innleveringer. Det lyder kjent. Tallene også kjente dessverre. Vi ligger riktig så dårlig an I OECD-sammenheng. Hver tredje student som starter en høyere utdannelse har ikke fullført noen grad etter 8 år. Universitetet I Oslos rektor Svein Stølen har møtt kritikken av honors-programmet med å si at det et slags laboratorium der nye lære- og evalueringsmetoder skal testes ut. Mitt stalltips om de eksperimentene at det kommer til å vise seg at mye ressurser viet til flinke og motiverte studenter kommer til å gi gode resultater. Denne eksperimenteringen skal også etter hvert komme alle til gode, det blitt sagt I møte med den kritikken. Og det lyder også bra, men det kan også kanskje være et forsøk på å komme unna en litt kinkig problemstilling. Fordi innføringen av et honors-program fjerner jo ikke universiteter og høyskolers moderne skjebne som tilbydere av masseutdannelse til middelmådigheter.
Vi er dessverre middelmodigheter, de aller fleste av oss. Når nesten 40% av landets unge befolkning skal inn og ta høyere utdannelse, så er det klart at forskjellene mellom folk flytter inn i institusjonene. Det blir vanskeligere og mer feil etter hvert som studentgruppen blir større og større og prøver å tilby en one size fits all. Så honors-programmene, tenker jeg, er derfor et av tegnene på at en differensiering i studietilbudene tvinger seg fram. Forskerlinjene som har poppet opp innen ulike fag de siste årene er et annet. Begge disse utviklingene er veldig bra. Men på den andre siden så bør kanskje også massetilbudet strømlinjeformes mer. Veldig mange unge mennesker er ikke spesielt akademisk interesserte, men de vil veldig gjerne ha en jobb og tjene penger. Og de står overfor et arbeidsliv som krever at de minst har en bachelorgrad for i det hele tatt å vurdere dem på arbeidsmarkedet. Derfor så hangler de seg gjennom, i hvert fall 2/3 av dem i løpet av 8 år, til stor frustrasjon for akademiske lærekrefter. År om annet så er jo professorene ute, beklager seg høylytt over studentene nå til dags, som ikke er selvstendige, de jobber ikke nok med studiene, de plukker ikke opp perlene de får servert. Studentene på sin side, de etterlyser alltid mer faglig oppfølging og tilgang på lærerne. De vil gjerne ha tilbakemeldinger på sine ideer og sine oppgaver, som de vil gjerne ha dem evaluert, men professorene har ikke tid. Og i hvert fall ikke til halvslappe og passelig motiverte studenter. Men gjør det så mye? Kanskje skal ikke hardt pressede professorer undervise i egen forskning til alle som tilfeldigvis dingler innom universiteten et år eller to? Og jo flere honors-programmer og forskningslinjer som oppstår, og de vil vi jo ha, jo større undervisningspress vil det bli der de virkelig trengs. På professorene. Mantra om forskningsbasert undervisning i norsk UH-sektor behøver ikke tolkes som at de eneste som kan gi en verdig undervisning er de som selv forsker. Rene undervisningsstillinger bør i mye større grad dyrkes frem og premieres. Behovet for digital kreativitet og nye undervisningsformer understreker det. Det samme gjelder behovet for nærmere kontakt med arbeids- og næringsliv som oppstår på grunn av raske endringer. Begge disse tingene har jo dere nevnt som viktige ting for fremtidens universitet. En slik heltidsunderviser på bachelornivå vil til enhver tid måtte være oppdatert på fagets forskningsfront, eksperimentere med nye undervisningsformer, samt jobbe frem godt samarbeid og praksismuligheter i arbeids- og næringsliv. Det høres ut som en heltidsjobb for meg, og vel så det. Så for å konkludere, universitetene bør satse mer på differensiering av studietilbudet, tilpasset at snart halve befolkningen tar høyere utdannelse, en god del av dem fordi de må. Skrot kravet om forskningsbasert undervisning, den strengt tolkte varianten av den. Sats på rene undervisningsstillinger og forbehold pressede, publiserende professorer og forskere til de mest faglig ambisiøse. Hadde ikke det vært noe? Ja. Tusen takk. Og dette her griper jo rett inn i sånn der, hvordan skal dette her organiseres når dere vil ha alt. Samtidig så skal det faktisk gjennomføres. Nybø, hva tenker du om elitestudiene når? Som sagt, altså 1/3 klarer ikke å fullføre, så er det 20 som blir dyrket opp i et elitestudie på Universitetet i Oslo nå. Hva synes du? Nei, UiO har ikke fått noen kritikk fra meg på det studiet. Tvert imot så heier jeg på de. Jeg heier på alle som tenker nytt, alle som vil satse. Etter den debatten har vært, så kan jeg fortsatt ikke se noen negative elementer med et sånt et studie. For det første så får Universitetet i Oslo ganske mange milliarder kroner i overføringer hvert år. Om de ønsker å bruke noen av de for å prøve ut noe nytt, for å eksperimentere litt, for å se hva de kan få til, det synes jeg bare er bra. Jeg synes det er bra at vi satser på de ambisiøse studentene. Det er kanskje alternativet for de er å reise til utlandet. Jeg synes det er bra hvis vi kan tilby noe til de som kanskje hadde søkt på Harvard eller Oxford eller hvor det måtte være i verden, hvis de kan få det her på Universitetet i Oslo. Jeg synes det er bra at du får fokus på humaniora på den måten som de gjør nå. Men aller mest av alt så synes jeg det å... Altså, vi har en brede studentmasse i dag, altså høyere utdanning skal ikke være tilgjengelig bare for de få. Det skal være tilgjengelig for massene.
Men vi må kunne ha rom innenfor vårt system til å tilby noe ekstra for de som ekstra ambisiøse, til å prøve ut nye ting, til å oppmuntre de som faglig veldig interesserte. Studenter har ulik kapasitet. Noen har kapasitet til dette. Da vil jeg heie på de. Men Skogen Lund, du trenger ikke elitestudenten. Du trenger at dine ansatte skal få livslang læring. Det må du nå til utlandet gjøre. Og så vil du at disse leverandørene der borte skal være mer i dialog. Ja, nei, men det blir litt for enkelt å si. For først så har jeg lyst til å bare takke Eva Grinde. Det noe av det beste jeg har hørt på lang tid. Fantastisk innlegg. Takk. Og det hele poenget, vi trenger begge deler. Altså Schibsted har jo, liksom, jo ligger faktisk skrytet litt, men sånn, vi globalt ledende på mange områder. Vi har vært først ute med å digitalisere medier og utvikle tjenester som Finn.no og annet, som vi så har eksportert til store deler av verden. Ikke sant? Det har vært en kjempestor digital suksess. Starten på det, det var at vi på 90-tallet plukket kjempeflinke teknologer fra blant annet IFI på Universitetet i Oslo. Hadde ikke de vært helt i tet globalt på å forstå den nye teknologien, så hadde ikke Schibsted vært der vi i dag. Og dette her fortsetter jo bare, ikke sant? Så vi trenger de elitestudentene som dere utdanner i aller høyeste grad. Men det er noe med at jeg er også så veldig enig i det perspektivet, at for store grupper, og som vi også trenger, så må man ikke være så spisskompetent, men det handler om å få en god utdannelse som kanskje litt mer praktisk rettet. Og da mener jeg faktisk at selv om alle skal, eller så, det fint at så mange som mulig får tilgang på høyere utdanning, men en del av de som i dag presses inn i akademiske løp, mener jeg burde vært i utdanningsløp som mye mer yrkesrettede. Blant annet fagskolesektoren mener jeg undervurdert. Så det en ting, at vi har fått en sånn der overakademisering, og det må vi i arbeidslivet også ta litt skylda for det riktig at vi krever stadig høyere utdanning, og hvis du kan velge mellom en med master og bachelor, så tar du en med master, selv om du egentlig ikke trenger den masteren. Og jeg har jo blitt kappet hodet av før for å snakke om mastersyken, og det ikke noe galt med master, men det det jeg mener, at vi kanskje må differensiere bedre, og yrkesrette en større del av den høyere utdanningen. Men det skal det er ikke steden for elitismen, for den vi også helt avhengig av. Vi konkurrerer ikke i et Norgesmesterskap, vi i et verdensmesterskap hver dag, faktisk. Bovim Olsen, nå skal dere få slippe et ordet, for dere har fått, her hagler dere med utfordringer, ikke sant? Altså dere, middelmådigheten må dere ta vare på. Det var vel en av dem? Nei, kanskje ikke helt. Altså, hver tredje student klarer ikke å fullføre. Det jo en enorm utfordring. Dere skal levere toppkandidater til arbeidslivet, samtidig som dere skal også da klare å ta vare på folk av arbeidslivet gjennom hele tiden. Ellers så vil det komme andre leverandører. Kanskje universitetet ikke skal det. Elitestudier eller ikke. Altså her jo forskningsbasert undervisning død. Det jo en revolusjon faktisk. Kom igjen, hva mener dere? Ja, hvem av dere, hvem begynner? Jeg har lyst til å begynne med å si at det helt åpenbart en styrke for et demokratisk samfunn og for å opprettholde og videreutvikle et demokratisk samfunn at vi har en høyt utdannet, oppegående, kritisk og reflektert befolkning. Derfor universitetene også sentrale i det, og derfor så skal vi være masse utdanningsinstitusjoner. Helt avgjørende for vårt samfunns natur. Men samfunnet har også behov for andre, har andre behov som vi skal bidra til. Og det klart at det tilbudet som Svein Stølen og Universitetet i Oslo legger opp til, det jo ikke, det må jeg bare si, det jo ikke det studiet på denne kloden eller i Norge som bruker mest ressurser per student. Jeg har fiolinstudium. En student, en professor. Og det veldig kompetente professorer på fiolin som vi bruker til dem. Og så har vi helt andre studier, som veldig mye mer, hva skal vi si, yrkesrettet enn honors-studiet på Universitetet i Oslo. I vår sektor så utdanner vi sykepleiere. Og det må vi fortsette med. Det helt avgjørende. De har en betydelig grad av praksiskomponent, et betydelig samarbeid med det arbeidslivet de skal inn i. Så vi har jo en stor heterogenitet, en diversitet i den porteføljen som vi må forvalte. Du kan naturlig stille spørsmål om alle institusjoner skal gjøre alt. Det tror jeg kanskje ikke lurt. Men at vi må greie å dekke dette spektret samlet sett, der det naturlig slik at statsråden har et særskilt ansvar for å se til at nasjonen dekker den kompetanse, eller at vi dekker da, den kompetansebehovet som nasjonen har. Men
hvor institusjonene har stor frihet til selv å bidra inn med sin profil, med sine tilbud. Det tror jeg helt avgjørende. Så har jeg lyst til å si at... Kan jeg bare spørre deg en ting? Synes du arbeidslivet god nok til å bestille hos dere? De gode bestillere? Jeg hater det ordet der. Ja, du hater det, ja. Kan du erstatte det med et annet? Vi får jo vår sektor kjeft for at vi bruker fremmedord, engelske ord og ikke norsk, men altså det, jeg må dra fram ett ord. Co-creation synes jeg egentlig ganske godt. Finn et godt... Mye bedre enn bestiller. Ja, ja. Jeg finner et godt norsk ord på det. Men poenget at jeg vil ha den dialogen. Altså, vi skal sette oss ned sammen. Det ikke sånn at Kristin Skogen Lund skal sende en bestilling til meg, og så leverer jeg den kravspekk hun har satt opp. Hva er det med kompetanse og sånn? Kan vi ikke sette oss ned sammen og se, kan vi prøve å finne ut hva er den beste utdanningen for din virksomhet 5, 10, 15 år frem i tid? Og da har jeg lyst til å si at, for jeg lov å komme tilbake til Liberal Arts nå, ja. Ja, takk. Det var på høy tid, spør meg. Da Kristin Clemet var i statsråd, så gjennomførte hun kvalitetsreformen. Utrolig mye godt å si om den. Fikk mye pepper, fordi her skulle vi strømlinjeforme ting. Etter at den var gjennomført, hva er det vi i vår sektor har gjort? Jo, vi har spisset smalhet. Vi har altså gjort mange av studieløpene våre så lite tverrfaglig som det kanskje lar seg overhovedet gjøre. Fra du begynner på første semester bachelor til du ferdig, og så videre. Jeg mener og tror at hvis vi skal ha robuste utdanninger, jeg tillater meg å bruke det ordet, jeg vet det utskilt, robuste utdanninger, altså de som står seg på mange års sikt, for at Kristin Skogen Lund og hvilke virksomheter det måtte være, skal kunne ha kompetente arbeidstakere, ikke med den samme kompetansen de gikk ut med, men være kompetent til å endre seg, ta til seg ny kunnskap, så må vi ha en bredere kunnskapsbase vi gir disse studentene våre. Liberal Arts er en glittrende måte å gjøre det på, og jeg foreslår da et lite steg tilbake fra den spissingen av studieprogrammet som vi faktisk har gjennomført etter at kvalitetsreformen var gjennomført. Og så innser jeg jo at institusjoner som min universitet i Bergen, som har relativt dårlig gjennomføring på bachelorstudiene, vi trenger å gjøre noe. Jeg har vært i etatsstyringsmøte med statsrådens departement, og fikk veldig tydelig beskjed om hva vi må ordne opp i. Det er ikke bare bra at vi har så lav gjennomføring på bachelor, selv om vi litt uenige i det rene tekniske. Vi tror at noen bytter til andre studier og fullfører der, og det synes vi egentlig ganske bra. Men de har da falt fra, som det heter. Men vi skal inn med kvalitetstiltak for å hjelpe de studentene til å komme lenger, bedre og hurtigere gjennom. Og på UiB så har vi innført å jobbe med det, mentorordning for studentene våre, slik at vi kan følge dem opp tettere. Det er ett grep. Det finnes mange andre. Ja. Jeg gir meg der, hvis det er ordentlig for deg. Det er veldig bra. Du har fått mange utfordringer, det har også Bovim. Men kan ikke da NTNU liksom sette seg litt sånn på... Godt rette, dere det Norges største universitet. Dere har elitestudier i massevis, selv om det ikke akkurat er kalt det. Dere har teknologi, dere har alt. Og så skal dere også ha det der etter- og videreutdanningsmarkedet. Kan ikke overlate det til Høgskolen Kristiania, BI? Nei, vi tror at videre- og etterutdanning bør skje fra de institusjonene som har best kompetanse på det området de skal gjøre, og da er det naturlig at grunnutdanning og videre- og etterutdanning henger sammen. Og det vi ønsker oss, altså, jeg tror jo diskusjonen rundt Universitetet i Oslo sitt program er ikke det at det er tverrfaglighet som vi alle ønsker, og som vi driver med etter ulike modeller. Vi har eksperter i team og alt det der. Jeg tror heller ikke det at man på en måte får en diskusjon om at skal vi plutselig begynne med ulik belastning nå, for det har vi altså en veldig ulik belastning bak et studiepoeng. Jeg tror navnet er med å gi en diskusjon rundt dette her. Genialt navn, Arnøys, hvem har ikke lyst på det, og det er ganske forutsigbart hvem som er imot det. Men det er viktig å få den debatten. Og jeg tror hvis jeg skal ønske meg noe fra politikken, så er det at vi ønsker, altså hver gang vi begynner å diskutere etter- og videreutdanning hos oss, så ender vi ut med teknikaliteter. Vi ender ut med gratisprinsipper, og hvem skal betale, og hvor mye prosent skal de betale, og hvordan skal vi ordne det. Bak våre grader så er det selvfølgelig mange emner. Og jeg tror Kristin Skogen Lund sitt behov, det vil hos oss i veldig stor grad dekkes av noen sånne emner. For det er det du ønsker. Du ønsker skreddersydd ganske lite, passende i tid og passende sånn. Det vil ofte
svaret med det vi har som et litt emne. Derfor så jeg usikker på om poenget at vi så tungrodde. Poenget tror jeg at vi har ikke klart samtalen totalt sett å løse hvordan designer vi dette på en måte som gjør at idealet kommer opp. Og mitt ideal at en student i grunnstudiet sitter sammen med en erfaren, kompetent person som lenger ute i karriereløpet, har en eksperter i teamsamtale, der den unge har med seg det helt nyeste innen digital, og den eldre har med seg kompetanse der utifra, og kan si det, og kan bruke det. Og hos oss har vi... Så alle studier blir en fiolintime? Alle studier skal bli en fiolintime, og det skal bli en flott symfoni. Og jeg må bare si noe til slutt. Altså, du spør, får vi nok innspill fra næringslivet? Ja. Vi har laget en nettside som heter NTNU Bridge. Mm. Der kan studentene melde seg, og der kan bedriftene melde seg. Det vårt svar på Tinder. Mm. Der er det sånn at har du et prosjekt, har du spørsmål, så har vi en student. Ah, det er dialog. Det er veldig bra, og det er veldig mange som bruker det, og det er plass til enda flere. Og den har den fantastiske egenskapen at den nettsiden er oppe hele døgnet, alle dager. Vi skal spørre hvordan studentene mener det, men først Rønningen, raskt. Røttingen er opptatt av at det alltid har vært studenter som har store ambisjoner og som har tatt mer studiepoeng enn hva som er normert. Det har det vært i ulik grad, og det er, de tar tak og de ønsker å få mest mulig av det å være ved et universitet. Det er alltid studenter som går inn i forskningsprosjekter med fagmiljøene og begynner tidlig med det som en del av studiet. Men så er det av og til noen systemutfordringer som ser at det kanskje er for få som gjør det. Vi har ikke satt det godt nok i sammenheng. Eva Grinde nevnte forskerlinjene. Det var, jeg tok initiativ, Gunnar Bovim var involvert, til å etablere forskerlinjene i medisin. For da så vi at andelen som valgte å ta forskning litt ved siden av studiet, forlenge studiet et år og så videre innenfor medisin, ikke var der. Da måtte vi institusjonalisere det, lage et insentiv, vise det fram, sette det opp som en merkevare på mange måter, at dette er noe som du gjør. Tilsvarende opplever jeg nå at man gjør for nettopp av de mange studentene som velger å kanskje ta et ekstra fag på HF-fakultetet, men egentlig er vanlige studenter med matematfakultet. Og du setter de sammen i team og skaper noe mer verdi av det. Jeg synes det er veldig trist hvis vi skal på en måte få det til en diskusjon om elitesatsning. Vi trenger disse systematiske satsningene. Nå utvider vi forskerlinjer til andre fagområder, hatt flere piloter på det. Og hvorfor? Jo, gjennomsnittlig PhD-alder i Norge er 38 år. Hvis Eva Grindes, ikke sant, hvis vi ser parallellen til Storbritannia, så ligger den vel på 25 år, altså den i hvert fall på 20-tallet. Det er klart at da har vi tapt mange år med forskerutdannede personer. Så vi må bruke slike grep, og ikke kalle det elitesatsninger, men altså gi et tilbud til de som ønsker å strekke seg. Marte Øyen, det er jo deg alle snakker om her, ikke sant? Og her universitetene sier hvordan de utdanning de vil lage, og arbeidslivet sier hva de har behov for. Myndighetene heier på alle som tenker nytt. Hva med studentene? Skal ikke dere, er det ikke dere som skal velge dette her? Jo, det stemmer jo det. Så vi skulle jo gjerne sett at man kanskje gikk i en større dialog med studentene før man opprettet slike satsninger. Men først og fremst må jeg bare si at det stemmer ikke at hver tredje student ikke klarer å fullføre. For inkludert i de tallene så ligger også de som fullfører en annen grad enn den de opprinnelig begynte på. Og det synes vi også må være helt greit. Bare for å få frem at studenter er ikke så late som det kanskje høres ut til å være. Og så er vi alle enige om at fullføringsgraden i høyere utdanning, den må opp. Det ønsker regjeringen, det ønsker studentene, og det antar også at utdanningsinstitusjonene ønsker. Men det som er utfordringen med honors-programmet eller elitestudiet, hvorav NSO som organisasjon har vært veldig kritisk til det, det handler om at man setter et likhetstegn mellom motiverte studenter og karakterer. Det kjenner ikke vi oss igjen i. Karakterene dine gjenspeiler ikke hva slags motivasjon du har. I så fall så sier man også at sykepleier og lærerstudenter er mindre motiverte enn de som går på jus og medisin, for det er et lavere karaktersnitt for å komme inn. Det kjenner vi oss ikke igjen i. Utfordringen som gjør at vi stiller oss kritisk til elitestudier, er fordi man oppretter et parallelt studieprogram til et allerede eksisterende, putter på 30 studiepoeng, gir det et sexy navn, øker på mer penger for at det ene programmet skal holde en høyere kvalitet enn det som allerede eksisterer. Det er det vi reagerer på. Der fikk du noen applaus. Før vi går videre, så skal vi da ha et oppspill til, og det er Simen Markussen, seniorforsker og leder i regjeringens ekspertutvalg, Lære hele livet. Vær så god. Takk.
Så i det næringsminister Torbjørn Røe Isaksen ynder å kalle konferanseutsatt sektor, det er vel kanskje oss, egentlig, så later det til å være bred enighet om at vi trenger en satsing på livslang læring. Og det også en del makrotrekk som taler for det. Kunnskapskravet i arbeidslivet øker, teknologifronten beveger seg raskt, og vi forventes å stå i jobb stadig lenger. Sist år så hadde jeg glede av å lede et offentlig utvalg om livslang læring, og vi leverte våre vurderinger og anbefalinger til statsråd Sanner og Nybø før sommeren. Det kanskje viktigste budskapet fra oss, det at livslang læring i stor grad må foregå i form av hyppige drypp, mer enn som en kraftig og sjelden rotbløyte. Deltagelse i opplæring må derfor la seg kombinere med å stå i jobb. På den måten så reduserer vi også behovet for mer omfattende og kostbare livsoppholdsytelser. Men skal vi lykkes med det, så kreves det mye av opplæringstilbudet, også fra høyere utdanning. Tilbudet må oppleves som målrettet, som relevant for de som skal ta det, altså for de som typisk i arbeidslivet. Og det må ha en tilrettelegging som gjør det lettest mulig å kombinere det med det å stå i jobb. Kanskje bør det være mindre moduler, kanskje bør det benytte moderne teknologi, kanskje bør det ha samlinger på en tid tidlig om morgenen, i helger eller lignende. Men for at det skal bli mer enn luftig ord, så kommer vi også da med en rekke konkrete forslag for hvordan dette skal bli til i praksis. Vi tror en del av løsningen at det må etableres et nytt tilbud som ikke finnes i dag. Og for å få til det, eller som i for liten grad finnes, for å få til det så foreslår vi å opprette et nytt program for det vi kaller arbeidslivsdrevet kompetansebygging. Dette er egentlig i prinsippet en slags finansieringsordning. Da det sånn at sammen med egenandeler fra deltakerne, så skal dette programmet sørge for at tilbyder får dekket kostnadene til å både etablere og drifte et nytt tilbud. Men så følger det da noen forutsetninger med på kjøpet. Det ene at det tilbudet skal utvikles i samarbeid med arbeidslivet. Sånn som ble sagt her i sted, man skal sette seg ned sammen og forsøke å lage tilbud. I stedet for at noen skal sette opp en bestilling og noen skal svare, så skal man lage noe og utvikle noe i fellesskap. Og så skal det tilbys mot en egenandel fra deltaker, og så skal finansieringsordningen, sånn som vi foreslår det, være det som ofte kalles stykkprisfinansiert. Altså, hvis du som lærested setter opp noe som ingen har lyst på, så får du heller ikke noen penger. Setter du opp noe som mange vil delta på, så vil du oppleve at du får mye penger. Og for de som lykkes, så tror vi dette kan være en god mulighet til både finansiere ny opplæringsvirksomhet, men også til å finansiere ny forskning. Og det tror vi motiverer mange læresteder. I tillegg så mener vi at det finnes en del uutnyttede muligheter i å gjøre mer av det ordinære utdanningstilbudet for førstegangsstudenter bedre tilgjengelig for voksne. Vi foreslår at det skal bli lettere å komme inn for de som mangler forkunnskapskrav. Og vi foreslår at mer av opplæringstilbudet skal tilbys i små moduler. Og siden det da innebærer økte kostnader, så foreslår vi at finansieringssystemet skal justeres sånn at små emner gir noe høyere uttelling enn store. Og så foreslår vi at lærestedene skal få litt utvidet muligheter til å ta betalt fra deltakerne. Og dette er viktig både for å redusere kostnadene, men også for å unngå overforbruk. Det er bred enighet i Norge om at førstegangsutdanning i stor grad skal være gratis. Og det foreslår vi ingen endringer med. Vi er helt enige i det. Dermed så foreslår vi at når voksne folk som i stor grad i jobb skal delta i opplæring, så skal de også betale litt. Dette ikke i seg selv noe stort brudd med dagens praksis. Også i dag så det mye bruk av egenbetaling for etter- og videreutdanning. Men det vanlige at man enten ikke betaler noe, eller at deltaker betaler den hele og fulle kostnaden, inkludert forskning. Mens det vi foreslår at man i større grad skal finansiere etter- og videreutdanning som et slags spleiselag mellom det offentlige og deltaker. Reduserer kostnadene noe fra sånn det ofte i dag, men med en viss egenbetaling. Og derfor foreslår vi også en del regelverksendringer. La meg til slutt si et par ord til dere som frykter at arbeidslivsretting av høyere utdanning og små moduler skal gjøre akademia uakademisk. Først det med små moduler. Personlig så har jeg studert under, jeg kom akkurat sånn til at jeg begynte å studere mens jeg hadde grunnfag. Et helt år med studier, ganske lite undervisning, og to kjempelange eksamener med kaffepauser og kladd og vide oppgaver til slutt. Jeg har studert under kvalitetsreformen med tre 10-poengsemner i semester og intense eksamener. Og jeg har studert
doktorgradsstudier, som jo ment å være det mest akademiske som finnes, det beste lærestedet har å tilby. Der var kursene stort sett små. De minste kursene var ett studiepoeng. De var gjerne organisert sånn, sånn som vi ønsker at arbeidslivstilpasset opplæring skal være, kort og intenst i små moduler. Så tror jeg heller ikke at det noen konflikt mellom arbeidslivsrelevant og kvalitet. Vi kan sikkert lage eksempler på det, men i kunnskapssamfunnet skal vi passe oss for å undervurdere arbeidslivet som kompetansearena. Jeg tror mange forelesere tvertimot vil oppleve at de må skjerpe seg litt ekstra når de skal undervise voksne studenter som har anstrengt seg for å komme og kanskje betalt litt for å være der. De er tryggere på seg selv, og de tør å stille spørsmål. Og jeg tror det kan ha positive ringvirkninger også for resten av virksomheten til lærestedene, og gjøre også grunnutdanningene mer arbeidslivsrelevante. Takk. Nå så jeg du kom, så nå går jeg. Ja, her fikk vi da et helt konkret forslag på bordet. Iselin Nybø, hvor står dette her? Ja, du tenker, nå skal jeg bare fortelle hva regjeringen mener. Ja, hva kjøper dere? Ja, vi har jo fått rapporten som det her ble sagt, og den er jo, altså, det er jo diskusjon rundt den nå, og her. Og det er en del utfordringer som gjenstår. Bare for å trekke litt sånn til det som Gunnar sa, at mange ganger så havner debatten ned i teknikalitetene. Men jeg tror grunnen til det er fordi at vi er veldig enige i hva vi vil. Vi vil at folk skal lære hele livet. Vi vil at folk skal se på utdanning som et medlemskap i en treningsstudio. Sant? Du kommer tilbake igjen til beste dag, kommer tilbake stadig vekk, lærer nye ting. Sant? Det har vi egentlig felles, det vil alle. Det er ingen som sier, nei, jeg er mot videre etterutdanning. Sant? Alle vil det. Men så er det disse teknikalitetene da. Sant? Og en av de forslagene som Markus Sundvalgen la frem er jo at dette skal finansieres gjennom basisbevilgningen til universitetene og høyskolene. Flere av oss var nettopp i en annen debatt om Horisont Europa og kostnadene det kom til å bli ved å delta der. Så plutselig så havner vi i en teknikalitetsdebatt. Hvordan skal det egentlig finansieres? Og så er det dette gratisprinsippet, som jeg mener vi heller ikke har funnet en god løsning på. For det er klart, det som, og det kan sikkert studentene si litt om også, men skal det være sånn at du kan ta ett kurs, og så har du betalt for den utdanningen som andre skal få gratis? Er det hvor gammel du er som skal avgjøre om du skal bli sykepleier på statens regning, eller om du må betale for det selv? Altså, det er fortsatt en del teknikaliteter som vi ikke har diskutert. Og så er det jo dette med hva kompetanse må du komme inn med. Og det er jo, altså, det er jo en grunn i dag til at man har studiekompetanse. Det er jo fordi du skal være klar for studier. Men kanskje er ikke det så farlig, altså det viktigste vi får det ut. Det som jeg ser ut til å være enighet om, det er at det må være studiepoenggivende. For vi kunne jo løst alle disse her teknikalitetene ved å bare si de gir ikke studiepoeng, det er et annet tilbud enn det som universitetene vanligvis tilbyr. Men det er det jo ingen som ønsker. Sant? Arbeidstakere ønsker å gi studiepoeng. Universitetene og høyskolene ønsker å kunne kombinere det med de utdanningene de har ellers. Det er liksom en motivasjon i seg selv at det skal være studiepoenggivende. Så jeg tror den debatten her må fortsette litt, for vi må finne i fellesskap de gode løsningene som gjør at vi kan komme forbi teknikalitetene, for vi har de samme ambisjonene. Mm. Nå, vi skal avslutte, men vi vil, ikke sant? Nå, du har jo oppsummert det. Alle vil alt. Alle vil være med. Her har vi et forslag. Bovim, hva synes du? Er dette her veien å gå? Jeg synes det er veldig bra at vi får noen konkrete modeller som vi kan diskutere. Jeg synes det er jo også en annen modell at alle forlater videregående skole med en gave på 300 studiepoeng som de så kan bruke. Og så når de har brukt opp den pakken, så får de begynne å betale selv, hvis de tar noe annet. Det er mange gode modeller, og poenget mitt er at jeg tror stort sett vi er enige om at gratisprinsippet må vi hegne om som det som bringer deg opp på et nivå som er et rimelig nivå for å møte arbeidslivet. Og så er spørsmålet, hvordan gjør vi det videre, og hva er det som kan gjøre at vi får til den blandingen av erfarne og uerfarne, nyutdannede og tidligere utdannede, til samme smeltedigel. For det er sånn det er på arbeidsplassen, sånn bør det være på studiestedet også. Og jeg mener, når jeg sier teknikaliteter, så er det noen av teknikalitetene er prinsipielle spørsmål som vi må løse. Andre er på en måte mer, hva skal du si, bokføreriske måler. Så
greia sånn sett fra mitt perspektiv at vi vil gjerne tilby, disse møteplassene. Vi vil ha den faglige utviklingen, og vi kan gjerne ha abonnement hos oss eller hva som helst. Vi stiller med det faglige innholdet, og vi kan, vil gjerne motta på ulike nivå. Og så sier vi til Iselin og andre politikere, bare fiks det. Ja, fiks det. Alle skal få ordet nå til slutt. Olsen, hva synes du om, synes du at dette en modell blant flere, eller kjøper hun? La meg først si at jeg skjønner det kan være vanskelig å tro, men universitet og høyskole faktisk institusjoner som opptrer ultrarasjonelt. Som Trygve Svensson sa om forskere, man ganske tro mot det systemet man arbeider i. Det betyr rammebetingelsene som vi får fra politikken, etatsstyringsmøter, tildelingsbrev og eller studiepoeng og finansiering av våre utdanninger. Så opptrer vi rasjonelt i henhold til det regime som vi har. Og det betyr at skal vi få til etter- og videreutdanning, så må vi faktisk greie å løse denne finansieringsbiten. Mm. Og jeg helt enig at veldig mange, ikke minst når de kommer fra utlandet, opptatt av at den etter- og videreutdanningen de får, i form av små kurstilbud eller hva det måtte være, ja, det må være studiepoeng, det må være altså innenfor det akkrediteringssystemet som på en måte gjelder i utdanningssektoren globalt. Mm. Hvis vi ikke får til det, så vil ikke dette komme til å fly. Det veldig mange gode forslag i Markussen-utvalget. Akkurat hvordan hva vi bør lande på, det har vi ikke hatt noen sånn stor og bred debatt rundt. Men å finne en modell, og jeg tror det er faktisk det viktigste at vi finner noen modell nå, så prøver å få i gang dette her, enn å bruke en liten ørkenvandring på å kverne analyser og så videre og så videre. Hva det som den optimale? Vi må komme i gang. Men vi må få på plass en ordning for denne finansieringen. Det må være studiepoenggivende. Det må være mer fleksibelt med hensyn på moduler og slike ting. Og så er jeg veldig enig med Gunnar Bovim her, som sier at det vil være en meningsløs ressursbruk dersom vi frakopler grunnutdanning og etter- og videreutdanning. Mm. Da må vi altså bygge liksom en ny kunnskapsbase for etter- og videreutdanning som vi allerede har i grunnutdanningen, og som da vil koste. Du hører velvilje, men ikke halleluja. Til, og det er så nært halleluja. Kommer men du kommer veldig langt med velvilje. Ja, så høyskolesektoren, det min erfaring. Jeg tenker studentene bør få siste ordet i denne paneldebatten. Så Skogen Lund, du hørte en modell hvor mindre moduler rettet mot arbeidslivet. Synes du det høres bra ut? Ja, det gjør det. Og så er det en ting jeg ikke kjenner meg igjen i, og det er at det må være studiegivende poeng. Jeg forstår at det kan være en viktig motivator for mange, men jeg tror også for mye av vårt behov så handler det ikke om det i det hele tatt. Vi lever i en verden, vi har over 1000 produkt- og teknologiutviklere ansatt, og de jobber i en verden som går utrolig fort, og heldigvis er de veldig flinke til å hele tiden oppdatere seg selv, men det kunne vært veldig relevant for eksempel å sende en gruppe sammen på et utdanningsopplegg, og kombinert med at ikke de liksom går ut av jobben på noen måte. Og mulig jeg banner i den akademiske katedralen nå, men jeg tror ikke det viktige for dem er at de får 3 studiepoeng, altså. Jeg tror det er utrolig viktig at de oppdaterer seg, og hele tiden ligger i forkant, og det er ingen som spør, og det er stort sett gutter dette her, ingen som spør de gutta hva slags utdanning de har uansett. Det handler bare om hva de kan, og det er de veldig klar over. Mm. Så det betyr at man må tenke litt løsere enn den tradisjonelle høyere utdanningen. Rønningen? Nei, nå sa jeg det igjen. Rettingen. Når du først har sagt det en gang, så bare fortsetter det, ikke sant? Utdanningstjenester og kompetansebyggingstjenester er jo et marked. Og så snakker vi om noe som et fellesgode. Og så det snakk om hvordan de to skal forenes. Fordi på en eller annen måte må det finansiere. Og jeg mener at vi kan ikke unngå å se dette heller i en internasjonal sammenheng. Vi hører akkurat en næringslivsleder si at man går til utlandet, til internasjonale institusjoner. Og jeg tror at Norge bør ta en ordentlig diskusjon. Nå snakker jeg ikke på forskningsrådet, nå snakker jeg som en menig mann, om hvordan vi skal forene disse prinsippene, om å sikre alle en mulighet, en interessant forslag fra Bovim for å bygge kompetanse, men samtidig tenke at det at å selge utdanningstjenester en del av en økonomi. Og vi ser andre land faktisk har gjort det til en ganske stor del av sin nasjonaløkonomi, på godt og vondt. Men jeg tror den debatten må man ta ordentlig, og når vi går inn i videre etterutdanning, så det akkurat der den møtes. Og du får ikke tak i dette uten å få de to dilemmaene, eller det dilemmaet til å møtes. Mm. Marte Øyen? Ja, for våres del så mener vi at man må tørre å se litt mer helhetlig på utdanningssystemet, og
diskusjonen her håper vi bare har startet, fordi vi trenger å se litt hva slags konsekvenser dette kan få for helheten. Og så har vi reagert litt på at utvalget foreslår en rekke endringer i Lånekassen, men da for de over 30 år. Og vi synes det er litt merkelig at livslang læring starter i det du fyller 30. For det er ikke noe vi kjenner oss igjen i. Og så er vi jo imot egenfinansiering av utdanning, og vi forventer at regjeringen følger opp sin egen politikk i Granavolden-erklæringen og bevarer gratisprinsippet, også når det kommer til livslang læring. Dette møtet skal avsluttes med utdelingen av den store innovasjonsprisen. Men før det så skal Kristin Clemet, leder for Civita, og Trygve Svendsen, leder for Agenda, få lov til å oppsummere uimotsagt. Så da sier vi takk til dere. Vi tar en applaus for dem. Kristin Clemet, skal du begynne? Nei, kom igjen. Nei, ja. Nei, jeg var først. Begge må ha det siste ordet. En må få det siste. Jeg lurer på hvorfor. Og så alltid omvendt, vet du. Tre minutter, ikke sant? Jeg tror jeg har lyst til å begynne med å takke. Takke alle som takk for at vi fikk være med, og takke for en veldig, veldig spennende og engasjerende debatt, rett og slett. Det handler jo om intet mindre enn en fremtiden vår, rett og slett. Og så og jeg er blitt både tankefull og engasjert og egentlig litt provosert også. Jeg ble provosert over måten vi snakket om dette honors-programmet eller elite-programmet. Og det er ikke fordi at jeg synes det er helt greit at Universitetet i Oslo, de har selvfølgelig autonomi, skal være en selvstendig institusjon, de skal kunne utvikle akkurat de utdanningsprogrammene de har lyst til. Det er helt fint. Men Eva Grinde holdt et innlegg, Kristin Skogen Lund sa det var noe av det beste hun hadde hørt. Nybø sa, ja, dette er helt topp. Altså, det finnes altså ingen kritisk refleksjon rundt det helt grunnleggende. Rundt det helt grunnleggende at du sier, og problemstillingen er jo feil. Det er jo ikke sånn, vi har elitestudier i Norge allerede, derfor er dette bare enda et. Dette er jo som at du skulle hatt et medisinstudie, og så skulle du laget et honors medisinstudie for de ekstra engasjerte, de ekstra flinke legene. Det er jo det som er realiteten. Det er jo derfor dette er omdiskutert. Så det å ikke ha noen spørsmål knyttet til hva gjør dette med universitetet som helhet? Hva gjør det med de studentene som er på de andre fagene? Hva gjør det for eksempel da med et fagmiljø? Folk er forskjellige. Selvfølgelig er folk forskjellige. Selvfølgelig er det noen som er mer ambisiøse enn andre. Selvfølgelig er det noen som er flinkere til noen ting enn andre. Det som skjer da, og dette skal det bli mer av, det er det alle sier, ja, vi trenger mer sånne elitestudier. Det som selvfølgelig skjer da, er jo at du har en forelesningssal, der sitter noen og studerer noe, og sånn som det er nå, så for eksempel den spesielt ambisiøse studenten som har lest masse, reiser seg opp, stiller kritiske spørsmål, utfordrer foreleseren, blir sett på de andre studentene, lager en kollokvie, er nødt til å snakke med folk som kanskje ikke er så flinke, som kanskje har forstått noe annet. Det er jo selve diamanten ved det å være på universitetet. Og det er ikke en kjeft i panelet som har sagt et kritisk spørsmål på det, bortsett fra representanten for studenten selv, som holdt et godt innlegg. Så det at ikke det... Jeg får lyst til å sitere gamle professor Johannesen fra Universitetet i Bergen. Hva er det du vil ha? Vil du ha framskritt, eller vil du ha forsprang? Så det er en sånn grunnleggende verdimessig side med dette som du er nødt til å stoppe og reflektere over. Så det må jeg bare si at det synes jeg var provoserende. At ingen var kritisk til det. Ja, takk. Og så? Nei, det er ikke så. Nei, del 2. Bare veldig kort om del 2. Superkort. Som handler om etter- og videreutdanning og gratisprinsippet. Selvfølgelig. Dette er liksom et samfunnsløft. Hva er det billigste for samfunnet? Er det at vi bruker store ressurser av fellesskapets midler på å sørge for at folk får livslang læring,
for at de kan komme tilbake. De har vært i jobb, de trenger ny kompetanse. Eller at de faller utenfor arbeidslivet. Mm. Det regnestykket er veldig, veldig enkelt. Vi er nødt som fellesskap å satse på at folk kan gå i høyere utdanning gjennom et langt liv. Ja. Takk. Kristin Clemet, da skal du få de siste tre minutter. Ja, du sa jo innen vi kunne gjøre dette hvordan vi ville. Liksom. Du kan få gjøre det som du vil. Vi kunne gi terningkast. Du kan også gi terningkast. Seks til alle i dag. Men jeg tenkte jeg skulle helt på slutten bare nevne en ting som ikke har vært nevnt her, og det er sikkert blir veldig motsetning til foregående taler her, men jeg var forleden i en sånn podcast-samtale med Bjarne Håkon Hansen, og vi diskuterte hva blir utfordringen for politikken fremover. Og en stor utfordring er at den finansielle situasjonen, for å si det sånn, mulighetene for svære utgiftsøkninger på statsbudsjettet kommer til å krympe inn. Og noe vi ikke har berørt her er at norske høyere utdanningsinstitusjoner har en svært generøs basisfinansiering. Den er veldig generøs på både mål til kroner og som andel av den totale finansieringen. Og det er ikke sikkert dette kommer til å vedvare. Og at universitetene og høyskolen må forberede seg på at det kan gå trangere tider i møte. Og da gjelder det seg å forberede seg for å likevel kunne være robuste institusjoner, som det ble sagt. Og da tror jeg det blir behov for mange flere provoserende debatter. Hvor vi må pirke i vedtatte sannheter og tørre å ha diskusjoner om det. Og det kler overhovedet ikke universitetene, etter min oppfatning, at det er debatter man ikke kan ha. Og jeg tenkte jeg skulle avslutte med å si, fordi hva kan man planlegge for? Vi har berørt mange temaer her, og jeg tror som sagt ikke man kan gjøre alt. Man står overfor dilemmaer og veivalg. Og jeg hadde nylig gleden av å være med i en liten gruppe som drev et forberedende arbeid til Oslo, Universitetet i Oslos strategiprosess, hvor vi så på noen dilemmaer og veivalg fremover som institusjonene er nødt til å ta innover seg. Eller merke til i det arbeidet at det er ord, begreper, temaer som det er farlig å ta opp. Fordi det virker for provoserende. Det tror jeg er en veldig farlig vei fremover, særlig hvis universitetene skal komme i den situasjonen at de får ikke mindre finansiering, men mindre vekst i finansieringen. Men noen, bare for å avslutte med noen av de veivalgene vi så på i denne lille gruppen som var del av forberedelsen i strategiprosessen ved Universitetet i Oslo, så er det jo vektleggingen mellom om institusjonen skal tilby startkompetanse eller mer livslang læring, etter- og videreutdanning, hvordan det skal skje, hvor små moduler skal det være, skal det bare være etterspørselsbasert, eller skal man gå inn i en dialog som det har vært nevnt her. Vi diskuterte, skal man tilby basiskompetanse eller være mer opptatt av relevans og mer praksis. Vi diskuterte hva slags former for tverrfaglighet skal institusjonen satse på. Skal det være samarbeid, eller skal man foreta store organisatoriske endringer for virkelig få en sånn integrert form for tverrfaglighet? Vi diskuterte det som Eva Grinde var innom. Skal dette være en breddeinstitusjon, og hva skal man gjøre overfor den store bredden? Skal man gå så langt? Det turte vi ikke å skrive, selvfølgelig, det du sa. Men jeg mener, det var jo å trekke det veldig langt. Gå så langt at man tilbyr ikke så forskningsbasert undervisning til noen, og ellers skal man spisse profilen. Og vi diskuterte bærekraftige løsninger og klima. Skal Universitetet i Oslo henge med, eller skal man gå foran i det grønne skiftet? Og noe som jeg også var litt opptatt av i den prosessen er, hvilken rolle skal Universitetet i Oslo eller andre universiteter spille i å ta vare på vårt liberale demokrati? Skal institusjonen, hva institusjon, fordi den er så viktig som institusjon i et liberalt demokrati, spille en tydeligere rolle i de tider vi nå er inne i, hvor vi merker press mot institusjonene, faktisk også i vårt eget land. Men takk for debatten, det var veldig interessant. Ja, takk for debatten, takk til dere. Og nå, dere, nå skal det bli prisfest. Og til å introdusere prisen kommer Jon Arne Røttingen fra Norges forskningsråd. Vi har snakket om framtidens universiteter, og universitetene har tre samfunnsoppdrag. Nå har det vært mye fokus på utdanning, litt på forskning, men vi skal ikke glemme det viktige oppdraget som handler om å skape innovasjoner, bidra og støtte innovasjoner, eller bidra til rett og slett innovasjoner med retning mot den bærekraftige løsninger. Derfor har Forskningsrådet institusjonalisert innovasjonsprisen for å løfte fram innovasjonsoppdraget både i UH-sektor, i forskningsinstitutter, men også hvor viktig forskning og utvikling er for innovasjon, omstilling i næringslivet. Så det betyr at en slik pris, den kan gå enten til institusjoner, altså
universiteter, institutter eller bedrifter, eller det kan gå til individer fra begge sektorer. Så derfor vil jeg ønske statsråd Nybø tilbake på podiet, og hun skal dele ut årets pris. Tusen takk. Røttingen. Takk. Ingen innovasjoner på det. Som samfunn så står vi overfor mange utfordringer. Og disse utfordringene tar ulike former. En utfordring er at velferdsstaten får en aldrende befolkning. Det blir med andre ord flere gåstoler enn barnevogner fremover. En annen utfordring er tap av naturmangfold og en opphetet klode. En tredje utfordring er hva vi som samfunn skal leve av når oljekranene en gang stenges. Disse og andre utfordringer innebærer at vi må tenke nytt. Og da er det godt å ha kunnskapstørste innovatører. Innovasjonsprisen skal hedre en person, en bedrift eller en virksomhet som skaper verdier basert på forskning. Og som bonus så får vinneren 500 000 kroner øremerket innovasjonsaktiviteter. Av 30 gode forslag så står vi igjen med et navn som gjennom flere år har utmerket seg innenfor havteknologi. Årets vinner av innovasjonsprisen 2019 er ingen ringere enn Asgeir Sørensen. Jeg må si litt til før du får prisen. Jeg må si noen fine ord. For få har hatt så mange jern i ilden og levert så mange gode resultater som du. Du har levert nyskapende løsninger som autonome undervannsdroner og annen havteknologi som sysselsetter over 200 personer og har en verdi til over 1 milliard kroner. Du er visstnok en ydmyk mann fra industrien. En nytenkende forsker som liker å løfte frem andre. Du er en velfortjent vinner, og du satser på det som både er over og under havet. Så gratulerer og vær så god. Ja, jeg må... Det skal litt til for å sette meg ut. Det skal jeg innrømme at når jeg hørte om det her, så ble jeg satt ut. Og jeg må jo først og fremst si tusen takk til de som har nominert meg, og ikke minst de som har plukket meg ut. Men jeg vil jo også si at med referanse til det vi har snakket om i dag, så representerer jo jeg også det som er faktisk toppidrett, eliteidrett eller toppforskning. Så jeg er virkelig i den ene enen her. Og det som også preger, kan du si, sånne topprestasjonsmiljø, det er at det er aldri one man show. Så det her er det noe jeg har lært, så er det teamarbeid. Og det, altså det er hvordan vi har jobbet fra administrasjon og blant våre nøkkelforskere, og hvordan vi har klart å bygge opp en kultur for blant annet også å levere på innovasjon og entreprenørskap. Så det vi leder et senter for fremragende forskning som heter AMOS, og jeg tilhører egentlig tredje eller fjerde generasjon SFF, så jeg er med nå i andre runde, og når vi fikk lov og fikk tilliten i AMOS, så sa vi også at vi skulle videreutvikle det her grunnleggende forskningskonseptet til oss å bringe den type kunnskap som er egnet til det ut i markedet. Mye av det her gjør vi med etablert industri, og der det ikke finnes, så har vi også sagt at vi skal gå nådeløst ut og etablere nye selskap, og det er det vi blant annet har gjort, så jeg har klart å få bygd opp akkurat det, og vise at dette faktisk lønner seg. Jeg vil også si at når vi har satset, når vi satser så massivt på forskning og tilhørende utdanning, så må vi sette det i et perspektiv. Og det som preger all aktivitet, hva vi gjør, det er blant annet også bærekraftsmål, og hvordan vi skal være med og altså bidra til å skape verdier med verdier. For oppi alt det som ligger her, så må vi også sørge for at vi har fremtidige arbeidsplasser som er lønnsomme. Og lønnsomhet, det krever at du har noe å tilby, noe som er unikt. Og det jeg håper på, det er at denne prisen skal inspirere mange til å satse på topputdanning, og være også bevisst på det at
at det å være unik og lykkes også kommersielt, da må du faktisk gå det long way og levere av svært høy kvalitet. Så vil jeg til slutt også bare si det at innenfor havteknologi så er det et område hvor vi egentlig må være, ta bort beskjedenhet. Og der, for her er det et område hvor vi faktisk skal spille i Champions League, og ikke bare det, vi skal være i finalen hvert år. Så det er også en litt sånn unorsk greie, men hvor vi er faktisk veldig tydelige på å definere det, at det er det som forventes. Og for å være i Champions League og spille finalen, så skjønner jo alle at det er et lag, og det er et stort apparat bak. Så jeg må jo virkelig takke også Forskningsrådet, som har gitt oss sånn tillit. Og ikke minst våre samarbeidspartnere, som selvfølgelig NTNU, som lar oss holde på, SINTEF, DNVGL, Equinor, og en rekke andre selskap som vi også jobber med. Så tusen takk til alle sammen. Du kan jo bare stå, for nå skal vi være avsluttet. Gratulerer, takk for oss, og vel hjem til slutt.